Byggmakker har alt du trenger for å gjøre hus og hage klar for våren. Nå får du 10 liter Drygolin oljedekkbeis fra Jotun til bare 579, og kompressor og spikepistol fra Luna til 1490. Og husk, vi kan hjelpe deg å få jobben gjort. Les om Fiks Ferdig på byggmakker.no. Ba bump i bump.